Good afternoon, Tancrem! Monica, I got the ray! Yay! Intro! Jeg ser hva det er for noe, da. Hva heter det? Hva er det jeg å si? Det er Bobon Buddies. Hørte det er, jeg godt det? Det er skvisende marshmallow, og så er det flytende strø. Lukter veldig rart. Ok, skal du hvem skal ha først, da? Vi ser hvordan ser det ut her. Og du først? Det ser ut som noe annet, tenker jeg. Må ikke du lære ungen til deg nå, herregud? Det lukter is. Hva er det is? Eller lukter is? En, to, tre. Men det smaker sukker. Det smaker is. Varm is. Det tror jeg smaker jordbær, faktisk. Vi avvinger med en gang. Hva er det, unge? Men vi har ikke hatt den tuten, jeg har bare hatt den litt sånn. Ta i meg til meg, da. Ok, da får vi ha mat. Men tenk deg dumme syltebarn. Nei, du bare må gå forresten. Men du syltebarn er... Er det noe da? Gis. Vi har alle sammen sykdom. Ikke fint. Får jeg komme her som du? Terningkast! Tre. Tre! Tre, baby. Men terningkast tre da. Det var veldig god, altså. Men dumme... Nå må du skjerpe deg! Det